Vi begynner med Tramteatrets mor. Bråkmaker, bråkmaker. Tenk at jeg skulle bli bråkmaker. Og en spådom som slo til. I 1985 vil vi nordmenn være rikest i verden. Per innbygger. Og vi må vel ha Marx. Marxisme kan forandre så fullt som det visste trengs. Og en dose besluttsomhet. Nei, nå slutter vi å glane på, og høre på, og stole på. Tre gullkorn fra et politisk friteater som fikk et alter ego hele Norge la merke til. La oss hoppe i det. Inspirasjonen for Tramteateret er studenter som markerte seg politisk på 60- og 70-tallet. For de gikk alltid et demonstrasjonstog med protesterende sjeler. Oslo Studentersamfunn hadde gruppen Teater Nøff, men mange av dem som møttes på Chateau Nøff eller på Klubb 7 var kulturinteresserte på venstresiden som ville være uavhengige av AKP-ML eller Rød Ungdom. Noen ville ha egne teatergrupper, og 15. juni 1976 ble Tramteatret født med navn og noen tradisjoner fra de politiske tramgruppene i arbeiderbevegelsen. Hør meg aldri som den jeg er, for ansikt konstant, og for andre konstant. Og en besluttsom dame stilte på politisk sommerleir, hvor det meste gikk an. Sånn er jeg skapt. Si umulig til meg. Så blir det sånn, nei, det er ikke umulig, det skal vi gjøre. Så allerede på den sommerleiren så skranglet vi sammen folk til å lage en rød revy. Det gjorde vi da på en uke da. Tekster og... Det var blant annet Carlos Wiggen, han som dirigerte Rødt Kor, hvis du husker han. Han kunne mye teater, så han satt... Vi hadde dekknavn alle sammen. Han het Carlos, jeg het Sara, tror jeg. Og han satt med gummistøvlene oppe på et bord på Tromøya der og dikterte manus til meg, som skrev det fort ned på maskinen. Og der var Arne Garvang med, og der var Terje Nordby med, og der ble de kjent. Og en del folk som vi tok med oss videre inn i studentersamfunnet og studentersamfunnsteater, og ble sånn, koink, politisk teater, det går an. Jeg vil si, ja, vi i Tramteatret ville lage politisk teater. Men det var jo aldri noe partipolitisk, programmatisk politisk teater. Det var en slags livsglede i det, moro å kritisere, moro å engasjere seg, forsøke å trekke frem det som er negativt i samfunnet, men samtidig ha det moro. Moro, ja. NRKs første opptak fra revyen Deep Sea Thriller i 1977, den var inspirert av ulykken ved boreplattformen Deep Sea Driller året før. Og like før premieren skjedde det en ny ulykke, utblåsningene på Ekofisk-feltet. Men det er i alle fall en glede å kunne by på alt av ingenting. God kveld. Miljøvernministeren uttaler til Aftenposten at det er ingenting å lære av Amoco Cadiz-katastrofen utenfor Bretagne. På en pressekonferanse i går vedrørende Bravo-ulykken kunne regjeringen opplyse at den sover godt om natten. Redd Eder, sier i en telefon fra Texas at det skal bli moro å komme tilbake igjen. Hvis du søker karriere, er det første du må lære å si setninger som ingenting betyr. Be til retorikkens makter, bruke tid og ord og fakter, bli en stortings-tv-papp på rakelfyr. Statsministeren sa i en tale i går kveld at vi ikke må miste hodet nå, for det er nå vi trenger det. Videre, sa han. Ingenting, ingenting, ingen verdens ting. Han babler slik i timesvis og sier ingenting. Nei, nå slutter vi å glane på og høre på og stole på folk som sier ingenting. Noen steder tar folk makta, det er sikre sanne fakta. Andre steder skyter folk hverandre ned. Se den tredje verden brenner. Hvem er fiender og venner? Hvordan stiller Norge Storting seg til det? Stortinget
har nettopp enstemmig vedtatt en uttalelse hvor det heter at menneskerettighetene blir krenket i hele verden. Videre sier Stortinget. Ingenting, ingenting, ingen verdens ting. Han babler slik i timesvis og sier ingenting. Nei, nå slutter vi å glane på og høre på og stole på folk som sier ingenting. Ut i Norge sultne mave, strømmer rikdommen fra havet. Den skal komme oss til gode som man vet. Men når og hvordan kommer, skal det deles ut til sommeren. Hvordan tjener jeg på oljen helt konkret? Miljøvernministeren sier til Dagsrevyen at på spørsmål om hvorvidt utblåsningen på Bravo-plattformen vil ha betydning for boring i Nord-Norge, er det dette å si. Ingenting, ingenting, ingen verdens ting. Hun babler slik i timesvis og sier ingenting. Nei, nå slutter vi å blade på og høre på og stole på folk som sier ingenting. Nei, nå slutter vi å blade på og høre på og stole på folk som sier ingenting. Instruktørene Sigve Bø og Petter Lindbekk hjalp godt til i begynnelsen, mens huskomponisten prøvde å forklare hva Tramteatret drev med. Vi velger å ha valgt revyformen, for det, ja, for det vi synes at det er det vi fikser best. Vi har satt opp en 3-4 stykker før i andre sammenhenger, og det har da alltid blitt revyformen. Fordi at ja, vi har med alltid veldig mye sang og musikk, og da er det liksom en grei form, og det er lettere å skrive. En spennende tid for et nytt politisk teater, ja, for alle som drev med friteater. Og noen år senere husker en øyeoperert komponist med solbriller at en anmelder og slakter fra Dagbladet kom på premieren. Erik Pirstorff hadde ikke skrevet en god anmeldelse på 2 år. Han var meget fryktet og aktet også. Så skriver han da en genianmeldelse i Dagbladet av dette stykket. Det vakte oppsikt. Det var det som, først og fremst, som fylte januar, vil jeg tro. S-O-B-P, Philips og mobil, ha makt på jorden, finnes ingen tvil, se deg rundt og finn beviset, se navnene lyse fra mange bensinstasjoner. Fra mange bensinstasjoner, stasjon, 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 fra mange bensinstasjoner, vi synger deres oljepris, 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 og leser en avis, en avis, en avis. Om dødsulykker og forlis og slikt. Det er penger det, men de trenger det slå strengene. Her er bass og vals og fram til nord. Gjør klar til dyst i nord. Suksess på første forsøk er bra, og denne fikk selveste Toralf Maurstad til å dytte Tramteatret inn på Chat Noir, for en revy kan gjerne provosere. Jeg tror i begynnelsen så provoserte vi. De som vi provoserte aller mest, men som ble våre samarbeidspartnere senere, var jo Arbeiderpartiet. Eller altså, vi ble jo sponset faktisk av avisen deres, som den gangen het Arbeiderbladet. Men de var rasende sånn i utgangspunktet, fordi vi tok, ja, vi har harselert over LO, og vi har harselert over Arbeiderpartiets politikk ute i Nordsjøen, ikke sant? En snakkes etter Deep Sea Thriller var parodien på musikkspørreleken Kontrapunkt, der Marianne Krognes spilte den svenske programlederen Sten Broman. Han måtte ofte dirigeres av hoveddommeren. Hvem var det som sjøng det her? Royal Air Force! Royal Air Force, og det gikk i flydur, og hørte ni alle! Tramteatret mistet radiostamene Bodil Mål og Bente Gjærum, men en ny tilvekst het Anders Rogg, og tema for neste revy var avgjort. Yrkesforbud, altså at radiser ikke får jobb. Og huff da! Bråkmaker, bråkmaker, han kalte meg for bråkmaker. Vi sto ned på gata mellom torget og stasjonen i flere timer om ettermiddagen. Jeg hadde på meg litt for lite, for jeg frøs da jeg kom hjem og satte over kaffen. Det var mange som spurte og slett ikke visste, og mange skrev seg på underskriftsliste. Det er jo ikke greit å følge med, så vi forklarte det.
jeg står og gjør så godt jeg kan. Det er urettferdig, og det går ikke an. Den forestillingen «Hvem er redd for frøken Lunde» som handlet om en usaklig oppsigelse på et bakeri, den fikk vi skrive om 3 ganger. Det var ikke lett, altså. Vi hadde virkelig, det vi ikke hadde skjønt, tror jeg. Det er helt latterlig, men det eneste vi ikke skjønte, vi som var så flinke og politiske, det var at man må analysere virkeligheten. Det var ikke yrkesforbud i Norge. Det var en helt konstruert, villet problemstilling fra vår side. Veldig vanskelig å identifisere seg med, og veldig vanskelig å få noe trøpp. Så den ble ikke noe morsom, den forestillingen, før 3. omskrivning. Da lagde vi komedie, da lagde vi farse i slutten, da gikk det an å følge det. Men før det, når vi prøvde å være i en sånn der, å, dette er helt sant, og det var det jo ikke, tradisjon, da var det bare kjedelig, og vi strevde. Men vi ga oss ikke. I dag morges kom en fyr med notisblokk og stoppeklokke, og han spurte hvordan det går da, og har dere det bra? Jeg var like kald og rolig, stirra han inn i øyelokket, før jeg herma etter han, kast han ut, se, kom deg herifra. Han var utplassert, han var utplassert. Jeg er sikker på at han var utplassert. Han var sleip og ikke dum, hadde sikkert artium, men han var litt for interessert, så han fikk nesa si møblert. For jeg liker ikke å bli infiltrert. Du kan si det sånn at 70-tallet, det ble opplevd sånn at det å engasjere seg, det å prøve å påvirke, det å være med i samfunnet, Det var det eneste meningsfulle. Litt sånn som uten sammenligning for øvrig det antikke Aten, hvor det å gå ut på torvet og det å være med i samtalen og det å drive politikk og det å spille teater, det er den eneste meningen med livet. Det private, det som de der følelsene som kommer om natten og sånn, det var på en måte helt uinteressant da. Sånn at det var hele verden, politikken, samfunnet, menneskelige konflikter utenom politikken også, men alt dette var veldig utadvendt. Så jeg tenkte nok at jeg skulle holde på med det. Jeg tenkte vel egentlig ikke så veldig mye fremover, men tenkte ikke i hvert fall at jeg skulle holde på med noe annet. De kule var på Klubb 7, mens barn- og ungdomsavdelingen i NRK jobbet med et nytt lørdagsprogram for 10-14-åringer som het Halv 7. Kalle Fyrst skulle bli viktig for Tramteatret, og siden vi nevner navn, og så er det en til, Dag Åkesson Mo, traff Marianne og jeg på Klubb 7. Vi sto foran scenen, husker jeg, sånn mellom noen gigs. Og så står vi der, og så sier han, kan ikke dere lage noe for oss, da? Jo, ja, ring i morgen, da. Og det var liksom, sånn var det at vi fikk tilbud om å lage Pelle Parafin. Dermed var det bare å stemme gitarene og skru forsterkerne på 11, og som alle andre nye band begynte det med ekte kjellerlyd. Her kommer Pelle Parafin, bølgeband som spiller ny bølgemusikk. Vi spiller i Pelles kjeller, for da er det best akustikk. Ja, vi er veldig, veldig gode, nesten like bra som strikk, for vi er Pelle Parafin. Manus til serien var skrevet slik at 10-14-åringer kunne kjenne seg igjen. Blant annet skulle dialogen være kjaltet og uperfekt. Du, Leon Latex? Ja? Jeg synes at den der linja med nesten like bra som strikk, at den virker litt sånn oppkonstruert, liksom. Oppkonstruert? Ja. Jeg er ikke enig av gutter. Virker liksom som du har jobbet innmari hardt med å finne på noe som rimer på musikk og akustikk, vet du, og så har det skjært seg litt fra, så blir det nesten like bra som strikk. Synes den linja er fin, jeg. Har du ikke hørt det? Det er mange som sier det. Like bra som strikk, sier de. Jeg synes den linja er fin, jeg også. Jeg synes faktisk den linja er spesielt fin, jeg. Oppkonstruert kan det være selv. Nesten ingen har skjønt hvor bra Pelle Parafins bølgeband er, bortsett fra 3 damer som vil bli vokalister. De stjeler lærerens nøkler og vil lage et stoff som gir bedre sangstemme, men får et serum som får folk til å snakke sant. Bandittene Randi og Ronny vil stjele stoffet og flakongen, og apropos kongen, underveis blir de kongelige og politikerne parodiert så det suser, men seerne kan hygge seg med forelskelser og pussige situasjoner. Klart jentene blir med i bandet, men hva med sannhetsserumet?
Ja, det har bare vært mas med det der serumet hele tiden. Ok. Er det noen som stemmer imot? Jo, serumet forsvant, mens radisene fra Tramteatret var blitt TV-favoritter. Og en lykkelig pianist kunne skrive rocklåter. Vi tok ikke bare utgangspunkt i de tekstene vi fikk. Og vi hadde jo konkurranser. Altså det hendte at Arne og jeg fikk den samme teksten å ta med oss hjem. Og så skulle plenum avgjøre hvilken de foretrok. Og plenum hadde rett. Faktisk. Du lærer ingenting om nye bølger på skolen. Eller at gitarren blir utstemt i solen. Du lærer å lese når maler av fargen fatt. Men ingenting om å skru på en volumknapp. Nei, det lærer du ikke. Bare hånd som stenger smør. Det heter Arvemål, det heter Mary Kittgirl. La oss nå se hva som skjer når en autoritet får sannhetsserum. Overlæreren er en bæsj! Overlæreren er en bæsj! Og en til. Alle mennesker er født like. Og frihet, likhet og brorskap er grunnstenen i vår kultur. Tror ikke du har finnet på det der? Jeg synes liksom jeg har lest det før. Og hvert eneste menneske som ikke får del i menneskerettighetene har plikt til å gjøre opprør! Og hva med et ekte statsråd med et sannhetsserum? Det er i hvert fall interessant. Å, herregud! Vi må stenge den veien for all biltrafikk! Og jeg har ikke tid til å sitte her på slottet og prate tull. Min datter bruker jo den skoleveien. Jeg må dra og hente henne med en gang. I bil! De kongelige får seg også et sniff. Unnskyld, vi får besøk. Dommert avbrøtet av kronprinsesse Honda, og da hun snuser inn serumet, så... Nå, så der er du, ja. Nå har jeg vært alene med ungene i hele dag, og du bare sitter her og regjerer. Og leses ukeblad om deg selv. Det var da et fryktelig dårlig bilde, du. Nå skal du komme hjem med en gang. Du skal få lage middag også. Jeg har kjøpt noen suppeposer, så det skulle være enkelt. Au, ikke dra meg i øret da. Du ser vel at jeg kommer. Og du skal også være med. Noe må man da kunne bruke en bestefar til. Ungene vil så gjerne leke kongen over gaten. Og i all uærbødighet, dette var artige påfunn, og det ferskeste medlemmet var ekstra morsomt. Jeg har en stor fiskehjerne. Tramteatret var et stort akvarium, og de andre var kommet til før meg. Og det er jo sånn at når du da skal kjøpe deg akvarium, så må du kjøpe alle fiskene samtidig. For det som skjer de to første døgnene, det er at alle fiskene driver og lager seg revir. Og nå det der hvis du kommer med en skalare etterpå. Se her, får du en nabo. Sånn. Stakkars den. Så det jeg gjorde da, det var å finne de punktene som jeg kunne spille på. Hvor jeg kunne utfylle dette akvariet. Jeg er vakker, jeg er herlig, jeg har lykkes, jeg er fri. Inget er besværlig, jeg har råd og jeg har tid, derfor bryr jeg. Om en liten bagatell som at brorsan fikk cancer igår kväll. Jag sjunger så här lika väl. Jag sjunger tjo och hej och hoj och faderum. Oj vad det viftar när man är ung. Hoi, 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 faderum. Hoi.
Back to the 80s, det var desperat, da var vi blakke. Det skulle være et sangprogram, for da hadde vi jobbet radio, radioaktiv. Så vi hadde masse nye sanger. Men sangprogrammet ble revy. Tæring hver eneste dag, takk ja. Og kriger og menneskerslag. Men høy som det svingte av lykke og samhold. Og så ting er store og lever i dag. En gang så skjønte vi ikke det store. Nei, men om vi gjorde det burde vi gjort. Men nå som vi ser det fra skrivebordet, blir det vakkert og skjønt og stort. Ja, nå som vi ser det fra skrivebordet, blir det vakkert og skjønt og stort. Det var en overgangen til et nytt tiår. Jeg vet ikke hva som skjedde riktig hvorfor, men det var veldig mye nostalgi rundt dette. Det var veldig mange som diskuterte i Dagbladet, for eksempel. Nå hadde punken kommet i 1976 eller rundt der, og den gamle ungdomskulturen var over, den var forbi. Det var ikke noe god musikk lenger, og det var 50-talls nostalgi, og det var 60-talls nostalgi, så dette var vel en sånn utgangspunkt. I motsetning til andre musikkrevyene, så var vel Back to the 80s i utgangspunktet en slags idédiskusjon, da. Kutt ut nostalgien, la oss komme oss tilbake til vår egen tid. Når vi forsvarer vår atomkraftverk, vi jobber lette liv, ja, for lette liv, ja, med gummikogel, vi går berserk. Ja, det leder vi, slår og sparker med øyeglimt, til de alle har besvilt, viser skripen sin, som var skiren bestemt. Ja, det leder vi, viser skripen sin, som var skiren bestemt. Ja, det leder vi. Back to the 80s traff noe innmarer. Og jeg vet ikke om det var den der underliggende meldingen om nostalgi eller noe sånt, som vi bare fikk med oss fra et annet sted, hvor noen kom med et leserinnlegg og var så kjempeirritert på at alt skulle liksom ha vært bedre før. Eller hva det kan ha vært, altså, men vi traff så veldig publikummet vårt. Vi 50 år av ungdom var en knallhard sort. Da holdt vi kjeft og brukte rasjoneringskort. Vi kjørte motorsykkel og var like glad med at tettinen den kom fra Amerika. For det var bom. Og bruk dem bare bonder, og bruk dem av bananer, av NATO og Elvis. Og jeg vet ikke hva, men jeg er like glad, for jeg er en jævla tøffkis. Jeg husker veldig godt nemlig at jeg lagde akkurat den låta. For jeg fikk dette her omkvedet, Back to the 80s. Og så varierte jeg akkordene. Det høres som du synger noe nytt, men du bare varierer akkordene. La fortiden være i fred. Det å komme der de du kan gjøre det med, og så visste jeg at dette er bra, det passet veldig mye den nye greia vi hadde begynt med, liksom med mikrofoner og PA, og dette er kult, liksom ballade med trøkk i. Så tenkte jeg, nå må jeg lage et veldig enkelt vers, for dette refrenget må stå ut. Og så satt jeg, og så begynte det å komme ned i hodet, og så bare fikk jeg panikk for at jeg skulle miste det, så jeg løp inn, vi hadde sånn lydtett studio vi hadde bygd, sånn, ja, lydtett roms, og jeg gikk inn der, lukket døren, og satt da og fant dette, var i ferd med å finne dette veldig kjempeenkle verset. Na, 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 har alt begynt å gry, historien er slutt og alt begynner på ny. Så går det om igjen, det er to akkorder, G, D og G. Det er, synes det er veldig fint når man klarer å lage noe, og jeg synes det er fint selv, men med så bare to akkorder. Så jeg var liksom midt i det, og var redd for å miste det. Da husker jeg da kommer vårt kjære tekniker, Petter Sten, kommer inn med et brak og sier «Nå!» Og jeg bare snurrer rundt og sier «Ut!» Så kom jo Kine inn da. Kine Hellebuss kom inn ganske fort. Da, det var jo en lykke. Altså jeg mener, Kine har stor ære for at vi fikk den musikalske responsen da. Og det tok jo litt tid før vi oppdaget hvor bra Kine var. For vi var jo så travlig, ikke sant? Jeg visste ikke engang at Kine skulle komme med. Det var jeg som lukket opp for henne, fremtiden. Der står det en ganske ung pike med kort
mørkt hår? Og jeg sier ja. Ja, jeg skulle begynne her. Ok, et lite øyeblikk, ikke sant? Så hun, og så var det sånn, ja, kan vi se, du, kan ikke du ta telefonen eller noe, for det har vi ikke vidt tid til, og så vasket hun, og så sånn, og det gikk egentlig ganske lang tid, så hun skulle da inn i et stykke. Så var det, var jeg en prøve å synge Back to the 80s. Da visste jeg, jeg ante ikke, altså verset på Back to the 80s. Morgendagen har alt begynt å gry. Og jeg bare, hallo? Man hører det jo med en gang. Det var jo bare genialt. Hallo, Kine, den skal du synge. La fortida være i fred. La 80-åra komme, det er tid du kan gjøre noe med. Morgendagen har alt begynt å gry. Historien er slutt. Egentlig kanskje ikke vet, og det er umulig å komme med, det er alle disse radioaktivene våre, der var det veldig mye morsomt. Jeg sitter på veldig mye gamle manuser, så jeg ble sittende på kontoret mitt i fjor eller noe sånt, og bla gjennom og lese gjennom de gamle manusene. Jeg tenkte, gud, det var mye gøy. Her var det mye stilige sketsjer og sånn. Så hvis det hadde vært mulig å terningkaste på dem, så ville de fleste av dem også fått en femmer av meg. Ja, det er hardt å være millionær. Skandaler her og sladder der. De tror vi elsker å bedra. Nei, det tar vår revisor seg av. Selv går vi rundt med retne hender og grubler over vår suksess. Og dyrker litt mystikk blant venner. Kan man ikke unne oss det?
Når det gjelder tv-seriene, så ser jeg selvfølgelig en utvikling. Jeg tror den første Pelle Parafins produksjon var ganske enkel, var raskt laget og sånn, og vi var ikke så drevne heller. Andre produksjonen var mer proff. Her kommer Pelle Parafins bølgebann, som spiller ny bølgemusikk. Vi spiller i Pelles kjelle, for der er det busk, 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 busk. Vi er veldig, veldig gode, vi er like bra som strikk. For vi er Pelle Parafins bølgebann, som spiller ny bølgemusikk. Pelle Parafins bølgebann og automatspøkelsene. I kjelleren er det søte jenter i bandet nå. Så kommer en suspekt strømkontrollør og en spøkelsesekspert. Budskap, bandet må ut av kjelleren. Alt er løgn og bedrag, banditten Audun Automat vil overta kjelleren og tjene penger på automatspill. Han samarbeider med broren, en korrupt kommunebank, og Randi og Ronny mister sin kjeller. Mens lærerne erstattes av maskiner. Gjengen settes på prøver, mens Tramteatret blir først i Norge med miksen av elg og reggae. Et utstoppa elg, en due, en sofa og et hoppetau. Det stjal vi i forrige uke. Nei, vi fant det på en søpplehaug. Vi sneik oss inn på trikken uten å betale en mynt. Men vi ble slått så vi ramla ut igjen. Hulululul, hadde begynt. Idiot! Ja, vi gjorde det med deg. Du skulle vært ku! Du skulle vært ku! Hvorfor du oss? Vi er Randi og Ronny, og en dag skal vi gjøre noe svært. Og gubbevars, så mye vi har stært. Åh, oh, ja. Når det gjelder å være tyst, og ikke si et eneste knytt, så røver aldri Jørgen oss bare fordi han har lyst. En dag skal komme da hevnens time er søt som fandens gamle kirsebærvin. Han der har kastet oss ut, og det skal han komme til å angre bittre mandler på. Det var bare å skru forsterkerne opp til 11 en gang til og lage låter som kunne få fart på lørdagskveldene. Moral, ungdom trenger et sted å være, og ingen har vondt av litt rock'n'roll. Delingsstensesrom og venterom og porno, og svære haller full av industri. Det finnes alder om av klasser om av byrå. Det må da finnes et rom vi kan puste i, må finnes et eneste rom. For et crescendo. Bandet kunne få ha kjelleren hvis de klarte det umulig å fremføre en komposisjon av Beethoven i universitetets aula. Spenningen var bygget opp over mange episoder, og det samme var måten å si dette ordet på. Idiot! Blir brødre under glas.
Banditene var til stede i Auland og prøvde å hindre Benny å klare oppgaven, men de glemte heksa. Vær så god. Kom og bare. Drømmeslutt. I en serie for barn og ungdom bombes banditene tilbake til barndommen. Kunne ikke vært bedre. Og nå var Framteatret virkelig i det gode popselskap. Klart for en ny utfordring. Ja, Melodi Grand Prix, det er jo helt ut... Når jeg forteller folk det i dag, at jeg har vært med i Grand Prix, så blir folk faktisk veldig overrasket, og det skjønner jeg godt. Det var jo, vi ble invitert til å være med i Grand Prix. Og det er noe rart med Grand Prix, vet du, for du synes jo det er det teiteste i hele verden. Men når du først blir spurt om å være med, så er det ikke fullt så teit. Så det var... Jeg har sett opptaket nå i det senere tid. Det ser så skremt eller alvorlig ut, synes jeg. Det var veldig alvorlig det også, da. Frykten for en ødelagt jord råder der hvor mennesker bor. Den skyggen av en terrorbalanse skjuler også håpet som gror. Da, at vi, jeg i hvert fall, ja, det er flere, vi gikk rett i Grand Prix-fella, men han blir jo så hyper. Det er jo et sånt apparat, og vi var ikke noen av oss modne nok til å ta dette. Dette skulle bli fantastisk. Jeg ble jo så skuffet, sånn første gang. Du blir så fyrt opp på alle skrytter, du blir helt sikker på det, at du skal vinne, det var jo alle. Jeg kom over det, jeg skjønte det, Gudslov, etter et par dager, og det sa. Dette var for dumt. Det jeg personlig da, nå må jeg snakke for meg selv, bare altså, mislikte aller, aller mest, det var den der at vi ble en del av pop-Norge, vi ble popstjerner. Vi fikk utrolig mye popularitet, applaus, jubel. Det var noe å vise seg, så var det stas, ikke sant?
Og hvis du egentlig syns det er veldig viktig å jobbe, og at det er nye ting å utforske og sånn, så er det der sånn, det er litt som å få for mye kake, ikke sant? Det er godt, en bit er veldig godt. Et helt kakestykke kan begynne å bli litt i overkanten av hva du orker. Så jeg ble veldig gretten av hele den greia der. Så, ingen gretne fjes å se mens det synges en sang fra neste revy som het Det enkleste er pisten. Yeah. En dag kan du ha trang til å gå innom nærmeste bord. Du er kanskje helt ut av deg, for din venn har gått ifra deg. Og du tenker det blir bedre hvis du drikker alkohol. Yeah. Det enkleste er å løse problemet. Det enkleste er pist. Med det enkleste pistol så tenker jeg jo selvfølgelig på at amerikanske presidenter blir skottet i hytt og pinne. Og det er jo synd. Men for mange så er det enkleste løsningen er og da har på en måte både demokrati og alle mulige slags styresett og følelser de helt feil. Men det første jeg tenker på, når Tramteatret gjorde det enkleste pistol, så er det elendige skiftforhold. Jeg husker blant annet at vi skiftet for å spille det enkleste pistol ute på sånne store messer og sånn. Så fikk vi, scenen vår var en fiskebil, og vi måtte skifte i den fiskebilen sånn en time før vi skulle spille, og da var det kanskje to timer siden de hadde ryddet ut den fisken. Så der sto vi da. Og det var det enkleste pistol, hadde man lyst til å synge mange ganger. Så det var ikke bare, altså divafaktor og primadonnafaktor, det lukter fisk. Gamle Kåre var en pusling, og han haltet rundt med stopp. Han hadde gikt og løse tenner og med tiden også brokk. En rullestol ble skaffet ham til veie smått om sten. På trygdekassen, ja der kunne han få pengene igjen. Men kontoret lå i femte uten heis, så det tok tid før Kåre satt ved skranken med sitt krav om garanti. Beklager stengt, sa damen. Vær nå snill og kom dem bort. Vel, han trillet ut for trappen. Denne gangen gikk det fort. Som tok feil i alt. Følte hån, latter og spott. Dette gikk jo ikke godt. Tenkte filleren mens en liten tåre falt. Velkommen til TV-serie nummer 3 og til Baby et koselig sted. Men under overflaten truer en fare for ungdommen i parken. Noen av dem er ute å kjøre. Mens heltinnen Camelia møter den rene narkomafian. Det var et tema som vi ble bedt om å ta opp. Som Pelle Parafin. Og da sa vi, det kan vi ikke gjøre. For det universet Pelle Parafin har, det er ikke, det passer ikke med et problematikk med narkotika. Ungdommene bruker et dop som settes inn i håndleddet. Camelia skjønner fort hvem som er offeret, og hvem som fortjener en på tygga. Underveis blir hun innelåst i en kjeller av en Camelia og en sliten spion løser saken, men får oppleve skremmende ting underveis. Baby er full av sprø figurer og har et byorkester med eget språk som må tekstes. Vi får ikke solgt varene så lenge Reidar er på maseren, vet du. Å, Gunnar, du skjøtt deg fatt! Den sterke damen er i hvert fall et løft.
mens politiet ikke kan snakke rent. Hva er det de lærer om politiet i våre dager? Serien har krumspring, raringer og bihistorier, men det man husker best er sangene, eller refrengene. Som synes dødt for liv og min. Ja, husk at alt det dunkle også må bety at når det er som mørkest begynner morgengry. Den som ikke skjønner natta, natta. Den som ikke skjønner natta, natta. Den som ikke skjønner natta, skjønner ingenting. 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 Nå passer det at kameraet peker mot himmelen. Gud er med oss, Gud er med oss. Det er han som velsigner den krigen vi slåss. For rett over føret av konge og prins står den eneste guden som fins. Ja, det et korsdag var en musikkrevy som tok for seg religion, tok for seg bokstav, tro, kristendom, og hadde en masse sketsjer og historier og sanger om utviklingen av kristendommen. Vi hadde første side overskrifter hver dag i avisene med krigstyper. Det var alltid noen som mente, noe om dette. Slik fikk en liten mann en annen og fullstendig ny forstand. Han lærte at hvordan han skulle leve, det kom an på ham. Han fikk en viten at om han var liten, kunne han bli stor for det. Det er den slags mirakler som kan skje. Det er den slags mirakler som kan skje. Synges ut om Jesus Kristus, den nye syndebukken for enhver. Som sopp skal menighetene utspringe, den åndelige frelses store her. Nå skal det skrives fred i lange bane. Det er til med Rom skal få høre ifra meg. For nå skal hele verden tro det som jeg tror. Morsomme opptrinn, mange satireflir, uskyldige land, utbrudd, latterbølger. Det går alltid et korstog. Ble laget etter Tranteateroppskriften på en godhjertet satirisk revy hvor selv englene blir avkledd. Jeg vet jo at vi fikk karakteristikken venstresidens dissidents og sånt noe, men det måtte vi bare gi blaffen i. Vi gjorde det vi gjorde, og kunne ikke tenke i de banene i det hele tatt.
Vi lagde musikken vi lagde de tekstene vi lagde. Og take it or leave it. Tramteatret måtte jobbe fort for å gi folk lønn. Neste to revyer på en gang, den ene med Elsa Lista på laget. Og arsenikken den skal du få drikke, og når du blir rolig og blå, da tar jeg min kniv for å snikke, en 12-15 stikk skal du få, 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 få. Jeg vil vente på deg, jeg vil vente på deg, det kan gå både måneder og år, til du endelig kommer fra, der jeg kommer fra. Politiet skal arrestere politiet, fordi at politiet kanskje har stått en beruset gutt. Da svarer jeg politiet at det ville ikke gått sånn hvis han ikke hadde stått sånn i veien da det ble skutt. De beundrer tomme mennesker som tenker på seg sjæl der oppe i høyden. Høyden, høyden! Oslo Børs er deres kirke, aksjen deres religion. Og selv om lederne de velger lager verdens eksplosjon, så vil de heller lese polo, ikke ha noen revolusjon der oppe i høyden. Det går ikke an å forklare til noen sånne hvordan vi har det med i dypet. De er nysgjerrige på å få vite alt om naboen, men bare ikke dypet. Og vi vil ikke ha dem her, nei vi vil bare ha små. Så det å komme ned til oss, det bør de ikke tenke på. Så hvis du har lurt på hvorfor vi har tenner, forstår du det nå? Forsvare dypet. TV-serie 4, tilbake til Pelle Parafins verden. Randi og Ronny er kjendiser og kan ikke være banditter mer, så de starter en restaurant. Dette får de selvfølgelig til. Men en banditt vil ha lokalene og gjør alt for å sverte dem. De kan da umulig ha all denne maten. Det er sikkert en måte å svindle gjestene på. Lotta er kjent kapitalister, mye penger og arrestasjon. Jeg ville bruke restauranten som lager for bildeler. Tramteatret er sturende nok for FRP, for Sigurd Allern og AKP ML, også for Høyre, og for nasjonale kosedyr, for pene musikere, til og med for Bjørge Lillelien. For Pelle og gjengen. Men hva med radisene som mange var så glad i? Æsj, dette ble vel feil? Feil? Altså, mener, er det ikke bare gamle dinosaurer som har ligget litt for lenge? Vi snakker ikke akkurat ferskvare heller. Heldigvis dukker noen opp på TV av og til, og det hender de spiller mimrekonserter. Seriene vandrer stadig på kryss og tvers og på skrå. Og har du en lengd så er du i fare nå. Faktisk ble det en avsked i Chateau Neuf i Oslo etter alle revyene, platene, tv-seriene og radioprogrammene. Og noen gjør nye ting. Vårt heimland i mørker lenge.
og vannkull og lose. Jeg tror at vi torde å satse på noen ting som ikke var det seriøse, det litt sånn tilknoppet. Og jeg tror at den arven, jeg tror at det vi har latt etter oss, er den lille... Yes. Bare gjør det, gjør det. Det var fin musikk, og det var lettfattelig enkel musikk. Men vi hadde også TV-medier, en TV-kanal som sprer denne musikken godt. Så det var nok en blanding av de tingene. Jeg kan nesten ikke svare på hvordan jeg opplevde det, jeg bare gjorde det. Det var sånn livet var, liksom. Men jeg har vel skjønt at vi var på jobb bestandig. Men når du synes jobben din er kjempeviktig, så synes du ikke det gjør noe? Stort sett så gikk det veldig bra. Det var noen vanskelige diskusjoner, men stort sett så funket faktisk dette flate demokratiet kjempebra. Vi ble enige faktisk, i alle hovedsak. Vi var ekstremt dårlige på å drive business. Det med penger, det var sånn, ja, det var noen som kom og kjøpte billetter, og så fikk vi de pengene da. Så. Vi søkte jo støtte, men støttene utgjorde aldri mer enn 5% av vårt budsjett, tror jeg. Men alt i alt så gikk det veldig bra. Så. Det gikk kjempefint. Jeg synes ikke ting er like enkelt som det var før. Jeg er ikke så glad i de enkle løsningene. Jeg er ikke det. Jeg føler heller at man må, liksom, må vurdere ting litt mer opp mot hverandre. Og... Du vet, det som var litt interessant, det var jo at vi kom jo i den situasjonen etter hvert, at vi ble arbeidsgivere. Vi var et... sosialistisk teater, kan du si, eller et sosialdemokratisk teater, eller hva vi var etter hvert, som plutselig fikk ansvar for sykepenger, for arbeidsgiveravgift og alt mulig sånt. Og det gjorde jo også senere, når jeg har måttet drive for meg selv, at du ser verden litt annerledes enn jeg gjorde i starten av Tramteateret. Det må jeg være ærlig å si. Så det er ikke enkelt å stå... på utsiden av de store bedriftene i Norge i dag. Det er en utfordring. Det kan være en utfordring å ikke gå mainstream. Det er sånn som du plutselig skjønner etter hvert. På Tralla er det esker med videobånd. Til høyre, Tramteatret slik vi ville ha dem, TV-serier, historier, fengende musikk, og til venstre, Tramteatret slik de ville være, et politisk satirisk revyteater, og gamle uttalelser fra arkivet er forpliktende. At vi ser historien som ja, en historie om klassekamp, egentlig. Om makthavere og undertrykkere. Hvis det finnes konsekvens her i verden, bør vel noen av medlemmene være til stede her. Og takk og pris, der er jo Tramteatrets mor. Barrikadene er ikke tomme, og Tramteatret skal ikke glemmes. De skal huskes og gjemmes i arkivet. Og snipp, snapp, snute. Og noen var triste, og noen skrev seg på underskriftsliste. Men enkelte gikk jo bare rett forbi. Det trengs jo noen til å informere. Ja, rent ut sagt, ja, altså agitere.